Mitt navn er Geir Brostveit. Jeg er mekanisk planlegger her på Valhall. Jeg har kontakt med alle disipliner og planlegger fremtidig arbeid. Det er det som min jobb består av. Vi har jo faktisk litt fritid. Vi går 2-4, og da er det kjekt å følge opp hverdagen med noe givende. Det som fikk meg inn i Røde Kors, det er jo driven til å hjelpe folk som trenger det. Valhall, 20. mars 2018. Uff. Det var vel en dag som snudde livet opp ned. Jeg våknet opp på morgenen den dagen og følte meg rar. Jeg hadde et behov for å på en måte strekke brystkassen min. Jeg visste jeg måtte gjøre ferdig en jobb som jeg holdt på med. Inntil jeg faktisk klarte å bli ferdig med jobben. Og da trakk jeg pusten. Og så husker ikke jeg mer. Det var en litt spesiell dag på arbeidsplassen Valhall. Satt inne på kontoret her inne og fikk en liten call-out på personsøkeren. Går bort og ser over lerretet som var der borte og ser det at der ligger det en person livløse. Og det er personer til stede som er i ferd med å begynne. De har selvsagt gjort det rette. De har varslet. Og så besluttet jeg egentlig å begynne med hjertelungeredning. Noen hadde fått tak i hjertestarter. Jeg setter selv i gang med kompresjoner. Og vi holder på vel i 15-20 minutter. Det er klart at det er kaotiske minutter. Det er mange tanker som går gjennom på deg. Du lurer på om dette her vil gå godt. Det første jeg så når jeg åpnet øynene, var vel lettelsen i øynene. Geir spurte meg navnet mitt. Han spurte hvor tid jeg var født. Og jeg mener å huske han begynte å grine når han spurte etter personnummeret mitt. Og jeg klarte å huske det. Og det var jo rett og slett helt fantastisk. Det kan ikke beskrives. Det er teamarbeid, og du kom i mål og du har vunnet. Sant? Det er den følelsen der. Det er et rush som ikke likner på noe. Det er det. Jeg forstod det sånn at de forsøkte med hjertestarter 3 ganger. Og det gikk ikke. Og Geir åpnet luftveiene mine. Og da kom jeg tilbake. Så Geir, engelen min. Vi har en familie her ute. Det er kollegaer, det er venner. Og det er klart når du får melding dagen etterpå og sier takk for livet, så det er klart at det gjør jo noe med deg. Og vi har fått det ettertid òg. Julehilsen. Takk for at jeg får feire jul. Vanvittig. Du skal ta raske avgjørelser, det skal være flyteffektivt, og det kan vi jo si til gangs at det ble. Dette her må være en tidlig varsling, tidlig hjertestarter og tidlig medisinsk behandling. Det er klart at alt skal skje tidlig. Det må vi jo si, Elin. Det er 2500-3000 i Norge som faller om av hjertestans årlig, og 10% av de overlever. Og vi klarte å la dem bli en av de 10% som overlevde. Og det er faktisk på Aker BP-installasjoner i dag og jobber for oss igjen. One team. Jeg var død i 27 minutter. Hadde det ikke vært for Geir, så hadde jeg aldri vært her i dag. Jeg vil gjerne med dette komme med et ønske om å få treffe
Geir. Og takk. Det betyr veldig mye for meg. Det hadde betydd alt. En stor applaus for Atle Heggernes. Lever du annerledes i dag enn du gjorde før 20. mars i fjor? Ja, det gjør jeg så absolutt. På hvilken måte? Jeg tenker litt annerledes på livet, ikke minst. Og i hvert fall dette på å være observant på å hjelpe andre som trenger hjelp. Være med en gang på.